God lørdag, var Sharon Norway eller Tage her med nok en mini-plateanmeldelse. Det blir en maxi I dag også. Her står det spesialimport. Det var klistermerket til den legendariske platesjappa Fotokopi på Grønland T-banestasjon I Oslo. Og der ble denne maxisingelen kjøpt da på 80-tallet. Dette også en av de store klassikerne fra Sugar Hill, og det den første skiva med scratching. Og det helt 100% sikkert at det hadde aldri vært noen skive før med scratching. Det litt usikkert hva som var den første med rap, men med scratching det ingen tvil. Det den her. Og den fra Grandmaster Flash og The Adventures of Grandmaster Flash on the Wheels of Steel, som var en quick mix han gjorde nærmest live. Han hadde vel et par takes på den I studio. Med tre platespillere som han pleide å spille hjemme, så han hadde laget en sånn spesiell mix da, som Sugar Hill hadde lyst til å gi ut på vinyl. Hvor han blant annet da, brukte Six Good Times, som Rapper's Delight også brukte I går. og Rapture med Blondie, og Another One Bites the Dust med Queen, pluss masse låter fra Sugar Hill selskapet fra Grandmaster Flash and the Furious Five selv, og Spoonie G, og så videre. Det her også en av de mest legendariske og beste hiphop-skivene. Jeg hørte den på Radio Lux, samme som Rapper's Delight I går der også, helt på slutten av 1981, det var faktisk I desember I 1981, den kom ut sent på året. Og jeg hadde en sånn gammel platespiller som var beltedreven og greier, jeg hadde jo ikke Technics 12-10-spiller og sånt nå enda da, jeg var bare ung enda, tilbake I 1981, jeg hadde vel nettopp blitt 11 år omtrent. Og første jeg gjorde dagen etter at jeg hørte den, så var det å prøve å scratche på den beltedrevne platespilleren, for det var ikke vanskelig å skjønne hvordan de scratchet, man hørte jo det med en gang, at de dro skive fram og tilbake. Så jeg gjorde det og begynte så vidt med det, og så når jeg spilte på fritidsklubben etterpå, fra 1982 utover, så ble det en del scratching der, så jeg begynte tidlig, det tok mange år før jeg ble god egentlig på det, jeg begynte å bli sånn småstødig, kanskje rundt 85-86, tenker jeg. Så det var noe der med å bare leke seg, men det her var den skiva som gjorde at jeg startet med scratching. Og ja, jeg må gi et terningkast på den, så det jo helt klart en solid, stødig sekser på den også. Fra Grandmaster Flash og Wheels of Steel. Det nok en av de beste DJ-mixene den dag I dag, altså, som gitt ut på skive. Det andre som har prøvd å kopiere nå og gjøre den live på, og legge ut på YouTube. Og noen av de ganske kule også. Men I hvert fall... Det var dagens hiphop-skive, så jeg håper dere koser dere I helga, og gjør gjerne det med litt cutting og scratching. Peace!